diskusjon om kjønnsidentitet for tiden. På et tidspunkt i livet så følte jeg meg også litt som en mann fanget i en kvinnekropp. Men så ble jeg født. Livet er sånn her. Du blir født, du vokser, du får venner. Men du blir eldre, du blir mer pessimistisk. Vi tar deg av det sommershowet. Du slutter å følge med. Jeg ser at du ikke er lykkelig. Så Så da gjør vi det slutt. Og uansett hvor langt du er nede, så kan det alltid bli jævligere. Kreftforandring i skjelettet. Det er svulst her og her og her og her. Og der, ja. Det er litt som om kreften har fått kreft, dette her. Nei, jeg skal ikke noe samtalegruppe, Erik. Kasper Bergsen. Ok, henter deg 8:30. Topp. Du er komiker, er du ikke det? Jo. Kan ikke jeg ta en vits? Nei, jeg dropper det, hvis det er greit. Vet du hva som er det verste med å få denne sykdommen? Folk slutter å være morsomme rundt deg. Nei, jeg bare tuller. Ikke slutt med det, du, da. Når man får denne sykdommen her, så forandrer man også litt sånn perspektiv på ting. Og noen ganger må man bare gi helt faen. Jeg er nødt til å bare låne en del ting her. Å, du var sterk, du. Du så svak. Livet er rart. Man tar vare på det.